Hei, og velkommen til min kanal. Mitt navn er Marius, og i dag fortsetter jeg med litt fra Spider-Man Web of Shadows Part 3. Jeg avsluttet med tårnet her igjen i forrige episode, så da tenkte jeg at jeg skulle egentlig bare begynne sånn også. Så da kan jeg bare fortsette, uten å drøye noe mer i tid enn det vi trenger. You back already? You'll be pleased to know that I heard from the leader of the Rolling Sevens. Let me guess, he wants us to come over to his house and hang out, be friends. Actually, he agreed to a parley. After I pointed out that you saved his scrawny butt and he needed to return the favor. Let me guess again, you want me to set up a play date with the other gang leader? You could put it that way. I wouldn't. Just find him. Tell him the other side agreed to come to the park tonight at sundown. No guns. Sundown, eh? Well, you got it, Sheriff Luke. Deputy Spider-Man will get that rascally varmint! Litt av en stemme han brukte. Ja, da kan jeg egentlig bare gå over til park. Åh, herregud. Åh, nå er det lenge siden jeg har spilt brukte Xboxen selvfølgelig. For i det siste så har jeg spilt Ghost på PlayStation 4. For det som jeg har fått med det, så jeg skal ikke snakke om det for mye her, for jeg skal lage en kommentar litt på om det. Men, oh my god, altså. Men sånn to sekunder før jeg begynner å ta det her, så jeg sa vel i forrige episode, part 2, etter jeg skulle finne ut hva han heter, altså som er stemmen til Spider-Man her i dette spillet. Hvorfor endrer musikken seg? Og jeg fant ut det han heter Mike... Et eller annet. Engelsk mine uttalelse, det er ikke bra. Så jeg tenkte at det kommer opp på skjermen her noe en eller annen gang. Så da... Vet dere det? Så da hadde det egentlig vært fett om Tobey Maguire hadde vært stemmen. Men, han som han, Mike, han som er stemmen, han fungerer bra. Det føles som Spider-Man og sånn, så da er det greit. Så da kan vi egentlig bare kjøre på. If you accept, uncompleted optional mission will be lost. Det går greit. Oh shit, da. Ja. Nei. Det var sånn. Å, herregud. Nei, vent. Å, herregud, det her. Der. Er det som alle på en gang? Der, ha det! Og så gjør vi sånn en gang til. Har ikke sjans, vet du. Her blir det verre, kanskje. Ja, det får jeg bomma helt. Jeg treffer dem, han siste. Nei, det bomma jeg på. Vent. Der, ja. Der. I don't know that was it. And what are we doing to deserve this? Well, I guess it all started when you decided to murder each other in front of the hospital. That kind of rubbed me the wrong way. Man, Rhoda Sutton started all that. They killed my cousin. And you hit back at them and so on. Thing is, they've agreed to a parley. What are you talking about? I'm saying that you, the leader of the Rolling Sevens, and Mr. Cage are gonna have a little sit-down.
a little chat. Simmons agreed. Yes, they did. And I suggest you do the same, or Mr. Cage, the police, and yours truly are all going to be your new best friends. So, what's the plan? Tonight, at sundown, in the park. Be there, or be square. Be square? You from Queens or something? Just show up or else. Ah, nei, vi er fra Queens da, så da. Ok, nå er jeg ganske skrevet på at jeg har fått litt min poeng til å upgrade. Så da kan vi egentlig gjøre det. Webstrike heter dem, jo dem vi har. Så er det greit. Vi kjører på med en... en special text. Den er så spist seg. Sånn. Spider-Man hands-free call ringing. Peter, where have you been? I was worried. The doctor told me Spider-Man was asking about you, young lady. Well, there was this drive-by shooting just as your ambulance pulled up, and then one thing led to another, and... Same old story. But what about your arm? How come you're leaving the hospital already? Miracles of modern medicine. A few titanium pins, a few painkillers. I'm good as new. I was so scared this morning. Venom was choking me and you weren't moving. Maybe that explains it. Explains what? Explains you turning into that other thing? That other version of you? You saw that? Yes, I saw it. Tell me it's gone, Peter. Tell me you don't have that black suit again. Well, it's complicated. You have it, don't you? You know what that does to you. You know how it can change you. You know, it actually worked for me. At first. Maybe this time it's different. I don't believe you. Get rid of it, Peter. Get rid of it, and then I'll talk to you. Come on, MJ. Venom is out there still. I have a feeling that something's changed. That something about the suit is different. Yeah? Well, I have a feeling everything will be the same. Get rid of it. It's not who you are. Find me when you are yourself again. All right. I have to go. I've got this whole saved all of Harlem by forcing a peace between two vicious gangs thing going on. Det er liksom han som spiller stemmende spennende her, det er overbevisende, altså det er... Så jeg synes han gjør en flott, har gjort en flott jobb, heter det. Han gjør ikke. Spillet er jo ferdig utviklet, så det blir kanskje litt feil å si. Gjør! Å herregud, det var helt sykt å spille kontrollen, ja. Herregud. Ja, ok. Så for nå skal vi parken her, og så... nå skal vi liksom stoppe og krige, da. Så da... Tenk at jeg egentlig bare kjører på, ja. Spidey sense. There! Ja, og som dere ser nå, så er det sånn 20 folk rundt. Folk rundt den bygningen der. Og det er egentlig så er det ganske lett. Det er bare å trykke Y og så Y, sånn som jeg gjør nå. Men, hvis jeg bomber på en, så må jeg tale på nytt igjen. Og det er sykt, for jeg husker første gang jeg spilte det her. Åh, fy faen, jeg var så sur. Jeg tror jeg brukte på å forsøke på det. Og jeg ble jævlig sur. Ja. Jeg ble sykt sur, for jeg ikke klarte det. Det tok faen tid over. Men, jeg klarte det til slutt. Jeg er egentlig litt glad for det. Nå begynner kameraet å fukse opp her. Så er det liksom ikke nok med å ta den en gang under, da. This guy's a pro. Who sent him? What's this? Oh no, the whole gang war was a setup. Og så hei igjen. Da er vi på runde til, 20 til. Nei, 21 da.
Det er sånn 40 stykker liksom, det er helt sjukt. Men det går jo fort, det er ikke det. Det er bare det at den klokka oppe midt på skjermen er plagsom. Det er ikke plagsom, men du føler presset. Bare ta en og bare sånn og spør jeg. Jeg tar neste. Neste. Jeg husker første gang jeg skjedde meg, så klarte jeg ikke. Da gikk jeg og slo dem da. Da rekker du det aldri. Og der var den siste. Oh, talk, Cage. Every hero I ever met just used me for a punching bag. We had a deal. I gotta do what I gotta do. With or without me, my crew is taking down the Sevens. I said no guns. Og her kommer det liksom sånn kul, og jeg synes som er litt sånn unikt med det spillet her. Og tror du kan velge selv, som du ser på skjermen foran deg nå, at du, så lenge du har liksom begge draktene, så kan du velge. Du kan enten så shoot a path og du kan liksom velge om du skal være snill, Spider-Man, eller om du skal være slem. Og den her, så jeg er snill. Jeg skal, vil være snill. Så da velger jeg snill Spider-Man. You were played. They were trying to make you guys kill one another. And it worked. This is a damn mess. Right. Don't see no other way to end this. You ever need the Rolling Sevens? We're there. Same goes for the Park Avenues. Og det var liksom det. Jeg har ikke bestemt ennå, men jeg tenker at det er jo mange flere sånne choose a path greier. Så jeg kommer nok til å ta snill i tiden. For jeg er liksom, ja, jeg synes snill. Det er liksom, det er jo for så mye som forskjellig og sånn. Så det er liksom spillet baserer seg på egentlig hvordan du tar valgene. Hvis du er snill hele tiden, så er du snill hele tiden, er du slem. Og snill og slem og sånn, så det er liksom litt sånn kult, fordi det blir liksom sånn som du gjør det selv. Hvis du er slem hele tiden, så er du slem hele tiden, og da ja, vet jeg ikke, det har ikke vært slem hele tiden, så jeg vet ikke hvordan det skjer, men hva skjer, men vi kan jo få ta den, og den upgraden tar vi. Egentlig svarte la jeg være egentlig for nå, for jeg føler ikke at jeg trenger egentlig å bruke den så mye. Ok, er det takk, det kan vi... Vent da. Den tar vi. Hva er det for noe? Ja, ok, den kan vi ta. Har vi en... Jo, vi har en del. Da var den første vi. Sånn. The armor on those assassins in the park meant they were from a well-financed organization. I thought I would start with the richest crime boss in town and work my way down. That meant Mr. Wilson Fisk, the Kingpin. I decided to head for the Fisk building, take a look around, and then see MJ in the morning. Of course, in my life, nothing seems to go as planned. Nei, det er sånt. Så nå skal vi gå til Kingpin Tower, det store tårnet i Manhattan. Men før vi gjør det, så tenker jeg at jeg avslutter episoden der. Så da snakkes vi i neste video. Takk for meg, og ha det bra.